Jeg Roar Hop. Jeg anbefal i Modum HV-området. På dette kurset så lærer vi om de forskjellige funksjonene som i områdestaven og dens arbeidsoppgaver og gjøremål i forbindelse med drifting av områdeko. Jeg lærer fagfeltet mitt veldig godt ved at vi har gruppearbeid innen hvert fagfelt, samt at vi lærer veldig mye om de andre funksjonene som også i områdestaben. Oppgavene til områdestaben, det kan være utarbeidelse av ordre, gjennomføring av ordremøter, drifting av OBS og samband.